Og hvis det hvor søren gjør vi ikke nekk flere? Takk for det. Takk for det. Jakob Mikkelsen, du svar. Det ikke nivå om at ta vid høyre landstørskvinner og i utdragene sier at det å veie er for gang til å gjøre en tunneltræt nå. Det samme landstørskvinner har vi til at sette i gang og stemme for at vi bygger utbord, vi bygger skoler, vi bygger landsjøkhus og så videre. Det heter budskapen rettene gå opp. Landstørskvinner finnes jo oppritt som viser til at det å gjøre en tunnel heter ikke budskapen opp på nær det som verskatlander som i gang til i hovedstedet gjør. Og ta man tar om opphitting, så finner du ikke noen nevneverdige opphitting utenland. Hvis det er noen opphitting, så er det her i hovedstaden.